Thank you.
Det er slet lagt der noe håret til den da. Så fikk jeg inn. Så jeg hugger begge veier. Så er det skrekkelig godt sårlig. Jeg brukte bare vinkelsliper til. Sliper de til, men så har jeg brukt. Etterpå har jeg brukt slipestein. Og så sager jeg det ut. Og så legger jeg det ut. Og da har jeg altså skudt på det.